Ja. Remi Lafik, det var en ny kvinnskamp i dag. Hvordan var det? Nei, det var bra. Jeg synes vi gjør en god prestasjon i dag. Vi skapte nok plasser til å vinne kampen. Men vi tar med oss masse godt omfang og spill. Og så synes jeg vi er bra i det høyere plasset. Og så er det noen periodevis der vi faller litt ut. Der vi kan gi litt plasser og ta litt med rommet og ting, holde litt på banen. Men det er litt mer prestasjoner. Du har hatt to trener snapper nå på løpende banen. Føler du at du begynner å få noe fart? Ja, det synes jeg absolutt. Så, det er jo to veker nå så smeller det. Så, men det har vært likt for alle i forhold til hvor lang tid vi har hatt å jobbe. Så nå får vi bruke de to siste vekene godt og spisse det siste som vi kan prøve å spisse. Og så får vi se hvor det bærer når vi skal begynne å telle poeng. Nå har det jo vært endelig spilt med full kontakt igjen. Har det vært enklere med å sette opp en treningsplan og tanke mot som... Jo da, altså, det er forskjell å trene full kontakt og ikke, så nei, det har vært litt tidene. Det er vel kanskje ikke ord for henne å bruke. Du har ventet lenge på det, men forståelig nok så er det en pandemi vi er midt i. Så jeg er glad for å komme i gang igjen, og jeg synes jentene har gjort en kjempejobb i 10 år der, og vi ikke har fått trene med kontakt også, så får vi klare å spise litt om på slutt. Helene, ender litt tilbake igjen og får lov til å spille med dere for fullt. Viktig? Ja, kjempeviktig. Vi er 70 fantastiske gode minutter, jeg synes det er vanskelig. Vi skulle hatt seg et mål der hun setter litt veldig, men da får vi ta noen av serien dine. Sesongen til slutt nærmer seg, hva forventer du å ha på det? Nei, det er vanskelig å si nå. Det er litt vanskelig å si hvor de andre lagene står. Så første kampene er at vi får et bilde på akkurat. Så det blir litt sånn ta og føler på i inngangen til serien. Du må ta kamp på kamp. Det er så veldig svært å gjøre det. Det blir bra, lykke til. Takk for det.